her er det altså noen i full sving. Ja. Hva sier du? Filmen, altså. Bare på filmen. Ja, du kom igjen nå. Her sier jeg at her er de ikke i full sving. Ja. Hæ? Å nei, vi kan mye mer av dette. Ikke sant? Det er jo det de ikke kan. Åh, tenk så bra. Film hos som jeg står på. Her er Turid. Hei, Turid. Hei. Hei. Du, hvor mye har du syklet de siste? Mye. Mye. Mange mil. Mange mil, ja. Allerede. Ja. Og vi har bare holdt på en veke. Ja. Ja. Det er jo helt... Det er gøy. Vilt, det er gøy. Ja. Er det ikke gøy? Jo. Hen ligger vi an, sånn Iveland, i forhold til resten av konkurransen. Ja, vi lå på 36. plass. Av 200. Er det ikke det? Jo. Jo, minst. Ja, det var jeg. Det er jo veldig bra. Det er gøy. Ja, det er gøy. Mm. Åh, de ikke er gode, altså. Og her ser vi film fra Østre Toten. Ja. Der er Lars Birger kjent. Du ikke vel? Det var mye vekk jeg burde der. Åja, ja. Jeg jobbet på andre, vet du. Ikke sant? Ja. Men her jobber de altså på for at Iveland skal komme og klatre langt oppover toppen på resultatlistene i år også.